Misjonens lokale nyheter. Vi begynner denne ukens lokale nyheter med en real gladsak. Altså, det sjeldent vi kan følge opp saker som vi har hatt her på denne måten, og rett og slett spre glede til det ganske land. Ja, sist var vel om den rødvinspølsa som fant eieren sin til slutt, etter en følgetong på tre store artikler. Ja, og nå er vi også oppe i dette, den tredje artikkelen, og det dreier seg selvfølgelig om olabuksa til Steinar. Ja. Steinar, for folk som husker dette, hadde hengt olabuksa si opp til tørk. Mm. Den var borte. Mm. Det har resultert i to saker. Mm. Hvor buksa til Steinar? Mm. Har noen sett buksa til Steinar? Sak nummer to var buksa fortsatt borte. Og nå, sak nummer tre. Mm. Se hva som dukket opp hos politiet. Buksa! Jeg er så glad det finnes ærlige folk, sier Steinar Løvberg når han kommer ut av lensmannskontoret i Orkdal. Torsdag formiddag ble han ringt opp. Dongeribuksa hans var kommet til rette. Det er jo ikke til å tro, eller? Det er ikke til å tro, og det er for morsomt at jeg kaller det for ærlige folk, for litt senere i artiklen står det at den som har levert en buksa på lensmannskontoret vil være anonym. Ja, så det er vel en uærlig som har blitt ærlig vi snakker om her, kanskje. Og til slutt så spør han, tør du henge buksa ut til tørk igjen? Ja, jeg tror det, svarer han. Det hadde vært fint hvis det skjedde igjen, altså. Det er godt å høre. Vi skal til GB-nett, som er et ganske nytt bekjennskap, nettavis for Gjesdal og Fidjo. Jøss, den har ikke vært borte, eller har vi det? De har en veldig fyldig artikkel her, hvor det står «Handlet brød på åpningsdagen». Bjørn Sirevåg og Raimond Vølstad dro til Jokerbutikken på Oppstad for å handle brød på åpningsdagen. Det var det. Det er jo en av de beste jeg har hørt på lenge. Vi skal også til en relativt kort en fra amta.no. Her er det tydelig at journalisten ble vekket av en telefon midt på natta, gadd ikke undersøke saken, men skrev sak. Stor politiutrykning på Nesodden. Flere har lagt merke til blålys på Nesodden i kveld. Dette skyldes stor utrykning med flere politibiler. Politiet har oversikt over situasjonen, og det er ikke noe kriminelt bak, etter det amta erfarer. Erfarer der. Jeg legger meg igjen. Ja. Dette orker jeg ikke. Dette tar vi i morgen. Vi skal til I Tromsø, som av en eller annen helt ubegripelig årsak har klart å lage en sak hvor de er i en sportsbutikk og spør hvordan salget av enhjulssykler går. Jeg skal lese den. Ikke i vinden på markedet. Flere sportsbutikker opplever ikke den større etterspørselen etter enhjulssykler. Ifølge butikksjef ved Tromsø Ski og Sykkel er det få kunder som spør etter enhjulssykler. Vi har tidligere hatt opp til to av denne modellen før, men nå får man tak i de kun ved bestilling, sier Brynjulfsen. Heller ikke Frank Jensen, avdelingsleder for ski- og sykkelavdelingen ved G-Max på Jekta, merker den store etterspørselen etter sykkelen på ett hjul. I løpet av fjorårets sesong solgte vi to sykler, mens i år er det ingen som har forespurt det som enhjulssykler, sier Jensen. Det er nok annet, slik som sparkesykler som selger godt, både til voksne og barn. Hvorfor denne voldsomme interessen for enhjulssykler? Det er jo klovneutstyr. Ja, det er ikke så mye klovner for tiden da. Nei. Og Tivoli-sesongen er vel over? Ja, sirkussesongen har jo begynt, men ja. Ja, ja. Koteletter på panseret er jo en ganske ordentlig nyhet. Det var en fin overskrift. Funker som overskrift. Tor Magne Gausdal lurer på hvem som plasserer matvarer på panseret på Mercedesen hans. Viktig å få med at det var det. Kvinnesdal. Jeg er ikke så tynn at det skulle være nødvendig å fore meg opp. Jeg lurer egentlig på hva dette er for noe, sier bileieren. Da Tor Magne Gausdal 27. mai fant to svinekoteletter på bilen sin, trodde han først det var kråker som hadde slengt dem fra seg. Men middagen var fint dandert, og bare ikke preg av å ha vært fuglemat. Ja. Onsdag denne uka kom desserten, nemlig et stort kakestykke med rosa glasur. Også dette pent dandert på den sølvlakkerte bilen. Veldig mye fokus på bilen. Ja, veldig mye fokus på hvilken farge. Vi har fått vite at det er mersje, det er sølvlakkert, og det er pent dandert. Det holder det. Vi avslutter i grenna.no, mye småraske aviser i dag, med en overskrift som ikke er selvforklarende hvis du ikke er derfra. Fauk seltestøls!
Ringer noen bjeller? Trenger du mer? Ja. Det mener, du får ikke noe mer forklaring her. Mandag var det et sel og en utedo fokene opp til Kjeldestøl med helikopter. God tur flirte Remi Nerhus da onkel Torkjell satt på taket av utedoen for å feste stroppene. Hvor mye får jeg hvis jeg tør sitte jeg inne i på flyturen opp, spøkte Torkjell tilbake. Utedoen er bygd av Terje Hellingsrud med han Kristian Sele, er Lars Ove Seglem meister for. Begge har gjort arbeidet på dugnad. Skummelt. Helikopteret landet rett innom Åsvoll. Den ventende delegasjonen fra Kjeldestøl Venelag rekna med piloten ville parkere på en åpne sletta, men han valgte like godt den smale grusveggen. Ja, det var det. Står fortsatt relativt blank her. Ja. Jeg skjønner at det er en dass som skal til fjells. En do men og et sel. Det er mer dette selet jeg lurer litt. Hva er det for noe? Det får vi helt sikkert forklaring på e-post i løpet av 2 minutter. Det får vi også sikkert i neste utgave av den avisen, som vel kommer om 4-5 dager. Ja, det var det. Det var de lokale nyhetene.